Da er det 7. desember. Yes! Jeg lurer på, er det noen av dere som satt ut støvlen og eventuelt fikk noen gaver, noen sjokoladenisser oppi? Det gjorde barna mine. I dag så skal vi lære å lage en sånn klassisk norsk julepynt. Men først skal vi se hvordan det gikk videre med de vise menn på sin reise til å finne ut hvem denne nye kongen skal være. Gull. Gull er den gaven jeg har med til Jesusbarnet. Og se her, en kostelig duft fra mitt land til den nyfødte. Jeg gir barnet den dyrebareste røkelsen jeg kjenner, myrra. Men denne nye kongen, han er en gave til oss alle. Har du tenkt på drømmen jeg hadde? Den advarte meg mot kong Herodes. Ja, og jeg er helt enig med deg. Vi drar ikke om Jerusalem på tilbakeveien. Og vi sier ikke noe om barnet til kong Herodes. Herodes er en mann jeg ikke tror vi skal stole på. For en vidunderlig natt. Stjernen, den er tilbake. Vi følger den. Vi følger den. Derfor synes jeg det er litt spennende om de rekker fram, jeg. Ja, det, de har reist veldig langt. De fikk jo da et håp om at en ny konge skulle bli født. Og nå er de nesten fremme. Vi får se hvordan det går videre. Men du, Chris, nå har jeg en julenett. En julenett. Veldig bra, da snurrer vi fyllen. Ikke helt ennå. Hva du skal si? Jeg har et hint. Et hint for dagens sang. Jeg har noe med kveld, aha, og med glad. Kveld og glad. Men da skal vi se på saken. Lykke til. Det var lett, ikke sant? Ja, det var greit. Hva synes dere? Fant dere ut av melodien? La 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 la. Ja, hva var det? Jeg er så glad, var julekveld. Var julekveld? Jeg er så glad, var julekveld. Fant dere ut av den? Veldig bra. Godt jobba, dere! Du, nå skal vi lage litt sånn klassisk julepynt. Da tenker jeg bare å ønske deg lykke til og lykke grill. Og dere kan prøve å lage det her hjemme på en enkel måte. Håper dere liker det vi lager. Da var det på tide å lage litt noe tradisjonelt noe, og det er selvfølgelig julelenka. Da har jeg med meg litt forskjellige typer julepapir. Det er da forskjellige motiver, det er litt ordentlig å ha litt forskjellige farger. Og alt du trenger da, i tillegg, er en saks og bittelitt lim. Nå er det sånn at jeg allerede har klippt av en liten remse. Det kan være greit, for at da er alt du trenger å gjøre, å rulle den bittelitt sammen. Rette den opp. Og så kan du klippe ganske så mange remser på kort tid. Da er det på tide å begynne å lime litt. Den første remsa er det jo bare å lime akkurat som den er. Men den neste, den må du da selvfølgelig putte oppi først.
her. Bytter vi tilbake til gull. Og sånn kan du egentlig fortsette I det uendelige. Det som fint det både fargene og julegleden, bildene, det kommer fram. Og jul jo en tid som har med Guds kjærlighet å gjøre, som både skal knytte oss sammen med ham og med hverandre. Og da juleblenka et veldig fint bilde på akkurat det. Hele den tanken med julelenka. Fordi I begynnelsen når menneskene gikk på en måte mot Gud med Adam og Eva, sånn som vi alle har gjort, vi alle gjort ting som Gud har sagt ikke vi skal, så ble det brudd I vennskap og I forholdet med Gud. Og, men Gud sender deg Jesus, og da det mulighet for å igjen være sammen og kunne leve for deg med Gud. Så julelenka, den har veldig mye betydning, tenker jeg. Jeg gleder meg veldig til å vise frem tegneserien I morgen, for det liksom høydepunktet som kommer allerede. Så skal vi gjøre noe spennende etter det som allerede planlagt. Bare gled dere. Da ses vi I morgen. Ønsker dere fortsatt en riktig fin 7. desember, og så snakkes vi.